Velkommen tilbake til mitt kanal. Så i dag skal vi snakke om prevensjon. Før jeg starter så vil jeg bare si denne videoen er ikke i samarbeid med ung.no eller whatsoever. Det er en video som jeg virkelig har lyst til å lage, fordi jeg er med i en gruppe hvor det er ganske mange spørsmål om prevensjon. Så tenker jeg sånn, herregud. Jeg må jo lage en video om prevensjon, fordi jeg har selv vært ung en gang og har lurt sykt mye på hvilken prevensjonsmiddel jeg burde ta, og hva slags experience folk har. Og jeg har jo gått på noen selv, så jeg har, jeg har virkelig lyst til å dele det her med dere, slik at dere vet hva som passer dere best, da. Jeg starter med p-stav da jeg var 16 år. Det var egentlig ikke det beste valget noensinne, fordi legen min sa liksom, er du sikker på at du vil gå på p-stav, det er ikke bra for kroppen din. Jeg er en person som glemmer p-piller, eller jeg er en person som glemmer ting. Jeg glemmer alt, og å gå på p-piller i den alderen, innen tidsrommet hvor jeg er veldig seksualaktiv. Seksuelt aktiv, hva er det man sier? For jeg var kåt 24-7, rett og slett. Så p-piller der og da var rett og slett bare uaktuelt for meg. En kåtning som meg. Sorry, mama. Så du er i den alderen hvor du vil experience, ikke sant? Og jeg gikk på p-stav i et år uten å få pikk. Waste of money! Men det var virkelig sånn, det var heftig shit, altså, folkens. Så det med p-stav er at du får sette det under, altså du setter det inn et sted her, ikke sant? Det kommer an på hvilken legen du har og hvor de har lyst til å sette det, men som regel så er det i her, da. Det kostet meg, altså jeg var jo dum da, som ikke gikk til helsesøster eller ikke gikk til helsestasjon og fikk det billigere, for jeg var under 18 år. Jeg gikk til privatlege, og privatlege sendte meg til en gynekolog, og gynekologen sendte resept, og alt ble bare rett og slett dyrt. Så det kostet pappa 3000 kroner, og forventet han til å få barnebarn, ja. Så hvis dere er under 18, jeg vil absolutt anbefale dere å gå til helsesøster eller en helsestasjon for å snakke med dem, og de kan både veilede til noen rimeligere eller gratis prevensjon. Ikke gjør som meg og dra til fastlegen, eller dra til fastlegen og gjøre det, ok? Så p-stav, det blir settes under her, og jeg kan egentlig vise det arret jeg har. Så p-stav blir settes under her, eller hvor enn legen din vil sette på, altså under armen din. Min ble satt her, og så som dere ser, når kameraet min fokuserer på det, så fikk jeg et veldig stygt arr. Det var en veldig stor og stygt arr jeg fikk, da. De skyter det med en gunn. De har en gunn, og så bare skyter de rett inn. Og så er den på. Hvor lang tid gikk det? Det gikk sånn 2 sekunder, så var den inni. Men det som er at de har bedøvelse først. Og den bedøvelsen, den gjorde jækla vondt. Altså, den gjorde bare vondt i sånn 10 sekunder, og så forsvant bedøvelsen, og så bare lå jeg der. Og hun bare, du er ferdig. Og jeg bare, hva? Det går ganske kjapt å sette en p-stav, det gjør det. Hvor mange år hadde jeg p-stav? Men jeg hadde p-stav min 3 år. Og så, hvordan var min experience i de 3 årene? Jeg har aldri følt meg nærmere en satan noensinne. Jeg har følt meg som en satan. Altså, humørsvingene dine er helt her oppe. Jeg, i hvert fall, min personlige erfaringer da, var at jeg fikk ekstremt mange humørsvinger. Jeg var sur hele jævlig tiden. Jeg spiste mye, men samtidig lite. Jeg spiste liksom når jeg ville, og da når jeg ville spise, så spiste jeg jævlig mye. Så vektoppgangen, den gikk liksom fra 50 kilo til nesten 60 kilo, ganske, altså på de 3 årene jeg gikk på det. Så jeg gikk jo opp i vekt når jeg gikk på p-stav. Da jeg var ferdig med p-staven, når det hadde gått 3 år, så tok jeg p-staven min ut hos min fastlege. Det tok også ganske kjapt tid, du skulle bare fortelle hva du skal, og så fikser de det for deg. De skjærer et hull, og så drar de den ut. Vondt? Nei, det gjorde ikke det. Det var bedøvelsen som gjorde vondt. Prevensjon er veldig viktig at dere bruker, folkens. Og jeg tenkte nå å snakke mer om sex og sånn. Jeg er 21 nå, og jeg skulle ønske at sex og prevensjon var mer snakket om da jeg var 16 år, eller 15. Fordi det hadde hjulpet meg med å ikke gå helt i p-stav. Fordi jeg har kjent veldig mye på kroppen at jeg har ganske mye hormoner i meg. Ganske mye som har gjort at jeg tenker på ting som jeg egentlig ikke skal tenke på, da.
Så jeg vil absolutt anbefale dere å dra til helsepersonalet, eller dra til helsesøster, eller snakke med mødren deres, eller fedren deres, om prevensjon. For det noe man må snakke om. Det her litt liksom om min experience, om de verste, de der typene prevensjonsmidler de finnes der ute. Så jeg håper dere søker opp, eller så jeg håper jeg denne videoen har vært litt til bruk. Så hvis dere likte videoen, gi en thumbs up, og give me a lot of love, og husk å følge meg på Instagram, der hvor jeg legger ut de fleste sånn ask me questions på Insta-storyen min, så håper jeg at dere får en veldig fin mandag videre, og så snakkes vi bare. Ha det!